sånn en timetyp. Jeg aner ikke hva jeg skal ha på meg. Prøv å finne ut hva jeg skal ha på meg nå. La oss prøve å finne ut det. Denne toppen hadde jeg på meg i fjor på Findings. Og den har liksom sånn glitter og sånt overalt. Vurderer den, men den er liksom så sykt flott. Men jeg får se hva jeg er komfortabel med. Da er man endelig på vei til Findings. Jeg har fått meg litt glitter, har båndet mitt på, og skal til å stikke på Fors til G-kollektivet. Jeg gleder meg skikkelig, skikkelig mye. I dag så er det Martin Garrix og Arif som skal på, og så avslutter broiler i kveld. Jeg er sykt, sykt gira. Dette er jo også midt i fadderuka mi, så mest sannsynlig kjøres å dra på nars til fadderne, så det blir sykt, sykt, sykt gøy. Første dag på Findings er sykt gira. I år har jeg faktisk fått samarbeid med Findings, som er helt sykt. Det er liksom typ en av de drømme samarbeidene mine, så takket være Findings så får jeg dra på denne turen, eller ikke turen på festivalen, og jeg er sykt, sykt gira. Og så har jeg egentlig vært på skolen i dag, så jeg har ikke filmet før det, fordi jeg har vært på skolen, og da har jeg hatt foredrag, så jeg tenkte sånn, tror vi tar bare en egen Findings vlog, for nå har det vært veldig mye skole og fadder, så la oss gå på Findings, ha konsert. Det er meldt dritmye regn. Men ja. I et telt i bakhåren til Geir-kollektivet. Martin Garrix har spilt. Nå er det Jax Jones, og så er det til slutt broiler. Men jeg vet ikke om jeg gidder å dra på broiler, fordi jeg er allerede helt utkjørt, som du kan se på meg. Så vurderer sterkt å chillen litt her med børnene som jeg har kjøpt med. Og så stikk på fadderopplegg, fordi det jeg savner fadderfolkene mine. Men så er det jo en ny dag i morgen, og da er det jo beste artister som sånn Kygo, Steve Aoki, Hanne Mjøen, Jess Glynn, Loud Luxury. Jeg glemmer til Loud Luxury. Velkommen til Fadderuka, folk og menn. Jeg håper vi får en god anbefaling fra Trine Veidal. Ja! Ja! Jeg fadder ikke. Ikke se på skjermen, se i kamera. Jeg har omsider kommet meg hjem. I dag har det vært en lang dag. Jeg var først, som sagt, på skolen. I natt så lå liksom Kristine over, så jeg sov ganske lite, fordi at hun kom ganske sent, og så satt vi og pratet så lenge, og så hadde jeg jo skole klokka 10, så jeg måtte opp liksom klokka 8. Så jeg sov ganske lite i natt, og så hadde jeg skole fra 10 til sånn 3 eller noe, 2:30 tror jeg. Dro hjem, ordnet meg, og så dro jeg på Fors til guttene, og så dro vi på Findings, og hørte på Arif og Martin Garrix. Jeg bestemte for at jeg savnet fadergruppa mi så mye, at jeg valgte å stikke til dem. Jeg har jo fadderuke denne uka i tillegg til neste uke, og jeg vet ikke, jeg har sett dem liksom hver dag de siste dagene, og jeg får så fort separasjonsdag, så jeg bare sånn her, jeg må bare dra og se dem igjen. Og så hadde jeg, var egentlig ikke så gira på broiler på slutten, for det skulle egentlig være illusivert av, men det var sykt, sykt morsomt på Findings. Det var drit mye morspits, så da dro jeg videre til fadderuka mi. Vi var på Fors, da hadde jeg allerede vært på Fors fest og så nars igjen egentlig nesten, fordi vi satt i parken en stund før jeg bestemte meg for å dra til fadderen, og da hadde på igjen med vårs fest og nars på nytt. Og så innså vi at ingen av oss hadde liksom spist siden skolen. Så da snakket vi på, hva var det, Texas Grill eller sånt på Løkka. Og så hadde vi nars til noen kompiser som går i klassen. Så det var veldig, veldig koselig. Vi satt der alt for lenge. Jeg følte venninna mi hjem. Og første dag av Findings er over. Litt trist, fordi Findings er alltid så gøy. Så jeg vet at i morgen så skal jeg prøve å gjøre liksom alt av det. I morgen så er det jo dem jeg vil si er beste artisterne. Nå tenker jeg at jeg skal legge meg, så at jeg ikke våkner klokka liksom 4 i morgen. Få meg en god natts søvn, drikke masse vann, fordi det føles som jeg på å miste stemmen litt, så det hadde jo vært helt nydelig. Så snakkes med når jeg skal finne outfit til i morgen. Ok, god morgen alle sammen. Nå så er det da dag 2 av Findings. I går kom jeg hjem så sent, fytt i grisen, og sov til sånn klokka 11 i morges. Jeg sov ganske dårlig og lite i natt. Men i dag så er det da tid for Findings dag 2. I dag våkna jeg til masse regn. I fjor på Findings var vi så heldig med været. Da var det så strålende sol hele tiden. Mens nå i dag regner det, som ikke er liksom best. Jeg har ikke mega lyst til å stå ut og høre på artister i regnet liksom. Men jeg har så sykt lyst til å høre Loud Luxury og Kygo og alt. Så klokka er
16.46, jeg har brukt veldig lang tid. Nå skal jeg sminke meg og ha på meg en sånn her mesh topp fra Junkyard. Den her er Astrid sin. Og buksa også fra Astrid. Tygge seg også fra Astrid. Thank you, Astrid. Og nå skal jeg egentlig bare sminke meg. Jeg drikker her på dag 2. I går så var det sykt mange ganger som kjelte meg hjem. Tusen hjertelig takk for det. Så elsker dere å komme bort og ta bilder og sånt. Og det var bare sinnssykt gøy. Hvis du sa meg på feirings, du er dritkul. Jeg møtte en gutt som så på videoene mine. Det var dritlettis. Jeg har aldri møtt en gutt som ser på videoene mine. Tusen hjertelig takk. Du er en av dem sånn 4% av gutter som ser på kanalen min. Pause etter å ha sett på Taiga, og nå skal vi dra ned til Loud Luxury og Kygo, som er finisheren, eller hva er det, siste personen som kommer på i dag, så jeg er sykt gira på det. Etter det så skal jeg dra på fadderopplegg igjen, fordi at fadderopplegg, dritgøy. Nå skal vi på Kygo! Jeg er på vei til foddergruppa mi, og skal ha del 2 av fest denne kvelden. Så det blir gøy. Lang kveld. Nå skal vi hjem, og vi skal ha mat. Da er det dagen etter findings, og jeg tenkte egentlig bare å oppsummere litt sånn kjapt. Klokka er sånn 3:30, jeg sov så lenge i natt. Altså, i går så var jeg på... Først så våkna jeg dritsent, og fikk brått veldig travelt når jeg skulle begynne å ordne meg. Så det ble nesten så jeg mistet Stiva Woki. Jeg fikk meg sånn en eller en halv sang av det, liksom. Sprang liksom til findings, fikk meg Stiva Woki, og så var vi en god del på tribunen og sånt. Fy flate så bra Kygo var. Jeg visste ikke at Kygo skulle ha med seg så mange sanger, så det var sykt mange som sang, og så hadde en sånn encore med Firestone på sånn 4 forskjellige måter å spille den på. Etter da siste artist på findings var, så var det liksom å komme seg hjem, tenkte jeg, og så var jeg sånn her, vet du hva, jeg drar på fadderopplegg. Jeg har ikke lyst til å dra hjem nå. Jeg var jo dritgirre etter å ha fått hørt Kygo. Så da spurte jeg hvor faddergruppen vi var, og da var jeg på vei til utested i Oslo som heter Uvisst. Så da dro vi dit, og de hadde sykt mye bra sanger, så da hadde jo enda mer dancing. Det var en skikkelig sånn her old school, crazy in love, run the world, Mamma Mia. Det var bare sykt mange bra sanger, masse morsomme liksom dansesanger. Så vi stod der og danset så mye før vi stakk videre til mat. Så da stakk jeg og Silje på Mac-eren og seriøst bestilt så mye mat. Altså, det var sjukt mye mat vi bestilt. Svidde en del penger på nattmat, og så var jeg jo igjen da, igjen sånn i 4-tida og la meg. Så jeg er mildt sagt død i dag etter å liksom sove sånn 4 timer hver dag denne uka. Litt sliten, men det får bare være. Jeg tenker det er greit når jeg har hatt liksom fadderuke, det ble findings. Nå starter jeg enda en uke med fadderuke, for vi har 2 uker med fadderuke, vi skjønner. Men ikke at jeg klager, jeg synes det er dritgøy. Og så skal jeg jo brått på Hosier-konsert på onsdag, så det blir veldig gøy. Jeg har brått bestilt meg bare billetter til konsert alene. Ellers så går det egentlig ganske bra på skolen. Vi har startet med litt sånn studie. Vi hadde første forelesning på torsdag. Så hadde vi en ny forelesning på fredag om medieteori. Drittørt og veldig vanskelig. Jeg synes det er vanskelig. Når vi snakker pøsene, så er folk sånn at det er så enkelt. Folk skjønner det og sånt. Jeg må bare jobbe med det, så ordner det seg sikkert. Jeg gleder meg i hvert fall fremover til å skape masse innhold. Det blir masse universitetsvlogger. Jeg gleder meg så mye. Jeg har blitt så god venn med dem jeg bor i kollektiv med, så jeg var sykt fornøyd med livet nå egentlig generelt. Det er nok bobling fra meg. Jeg håper dere likte å se denne videoen. Denne var da selvfølgelig i samarbeid med findings, som jeg er så takknemlig for. Håper dere likte videoen. Gjerne gi dere en tommel opp, kommenter under om du skal på noen festivaler eller konserter, eller har vært på festivaler og konserter. Gjerne fortell meg litt om dem i kommentarfeltet under. Så snakkes igjen i neste video. Bye!